hadde vært så... Så bare reise til det der også. Men jeg vet ikke hva han har opplevd med våtsalighet. Så i dag er det første gangen jeg skal sette på Teddy, og jeg var den eneste som var her da han ble født her på gården for litt over 10 år siden, så jeg har gledet meg til å ha vært veldig, veldig lenge da. Så det blir spennende å se. Første gang Marie skal sitte på Teddy. For et halvt år siden, da han stod i Danmark, så begynte de innridningen av han før han ble skadet. Så han har hatt ryttet på seg før. Jeg tror to ganger. Så, men vi begynner helt på nytt nå, sånn at, at vi begynner sånn som vi ville gjort med en hest som aldri hatt ryttet på. Så det vi da har gjort, og nå har jo han på en måte vært i ja, litt sånn trening og håndtering siste måneden, hvor vi har leiet på han, og vi har logert litt, og ja, vi har holdt på med han da, han har på seg sal, og også det at han faktisk skal bli, til den andre siden var jeg, at han skal tåle liksom at vi råker litt rundt han, og når vi skal logere han, så skal stigbølle henge og dingle, så at han ikke blir redd for noe som på en måte som henger rundt han. Da. Er du klar til å gå opp og ta det? Ja. Jeg tror du har gledet deg til. Ja. Jeg er glad av at det er litt.
er det vi gjør første gangen, hvor vi bare leier litt rundt, og at han skal på en måte bare bli vant med at han har litt vekt opp på, at han har litt vekt opp på ryggen. Og så jeg gjerne at når Marie kom på, så bare satt hun seg ikke opp med en gang. Det er fordi at de skal på en måte, hvis man plutselig setter seg opp, og ikke de er forberedt på det, så kan altså hester bli redd for det som skjer bak dem. Men det ser ikke ut som han bryr seg stort nå, da. Tenk. Så det var dagens trim, og dagens nye erfaring, og første gang for Marie. Så det er gøy. Så når vi er ferdige her, så skal vi da fortsette med de rutinene, fortsette på det vi pleier å gjøre. At etter vi er ferdige, så skal han i vaskespilt en tur, og få skilt seg litt, og så er det kveld. Spør igjen, Marie. Hvordan føltes det? Det var gøy. Det var veldig gøy. Hvordan liksom var det å sitte oppe der? Altså, han var veldig rolig og grei, så det, sånn, det virker som han har hatt noen oppe seg før, og det var fint å kjenne. Altså, han brydde seg ikke når jeg kom opp, og det var veldig greit å skulle sette seg opp i salen også. For noen hester blir litt sånn spukt når du skal begynne å rette deg opp i salen. Men jeg synes det var helt greit. Og det var veldig greit å skutte frem på, så det var gøy. Da er du klar for neste runde? Ja. I morgen? Ja.